I dag det 3. desember, faktisk. Nei, det det forsvingende merket. Hvilken dag i dag, egentlig, ja? Ok, Egil, da vi utenfor verdens største lekebutikk. Ja, visst, ja, visst. Skal vi gå inn, eller? Og gjett om vi skal. Jeg gleder meg. Skal du da? Oi! Jeg kan gå ut her, ikke? Oi, Fuglestad! Åh, pokker er dette for? Pariserhjul eller noe greier? Åh, dæven! Se her, da. Her det svært, ass. Det tok ikke lang tid før du fant noen frihetsgudinne. Nei, jeg bare så det. Den fargen har gitt. Det var den ikke så tøff. Nei, det var ikke det. Tøffere, det grønne. Baltre, det så tøft ut da. Jeg tror jeg skal ta med en sånn. Det var så tøft jeg tar med et heller. Hallo. It must be a big joke. It is a big joke. Yes. That it works. Yes, yes, I can see that. It's like magic, isn't it? Yes. Goes on the ceiling and the floor too. Ja. Går i tak også, hørte du hva han sa da? Pretty cool, right? $25, gutter. Av bil som kan kjøre i taket. Egil, ja. Nå er det andre veien. Der, ja! Sitt deg helst, ikke? Sette meg i dette greiene her, og skværa gjerne dere som ikke tør kjøre barnekar og selv på Tivoli en gang. Du flater vel ikke falt ned her akkurat? Jeg tør ikke se ned en gang, ja, altså. Hallo! Kom igjen her, jeg har ikke tenkt å sitte her i dag. Se her, Chrysler-tårnet. Det Lego, ja. Se her, da. Fytt, det her, sikkert. Per, kan du gjøre meg tjeneste? Kan du fjerne den klossen der? Jeg skulle ha tenkt. Ja, fytt, det her, sikkert. Det var ikke lite tøff heller, da. 12.200 brikker tok 320 timer å bygge inn. Se her, da. Det er jo for fuck meg Empire State, vet du, i Lego. Se de der delene, da. Bare et sånt vindu har fanget med ni klosser, ser du det? Dinosaurus, ja. Hallo! Ja, Egil. Ja. Dette var litt av en lekebutikk. Parå butikk. Jeg hadde egentlig ikke trodde du skulle få oss med deg ut igjen. Nei, akkurat. Vi har rett og slett svidd av 3 timer. Ja. Sånn den traileren oppe i taket der, da. Ja, det var helt rått. Skal vi komme oss videre gjennom New York? Ja. Vi har litt igjen. Ja. Kom igjen, da. Kjører av det. Rett og slett en litt hissig Egil her nå. Nei, du hørte ikke hva jeg sa. Hvis du kommer på siden der nå, da spoler du hele opptaket mitt.